Da vil jeg på vegne av hovedstyret i idrettslaget overrekke diplomer til dere som æresmedlemmer. Og vi tildelte nå for noen uker siden, besluttet hovedstyret at dere skulle få den æresmedlemskapet. Og begrunnelse for tildelingen, nå skal jeg ta den opp igjen, det Arne sa, men det går på historien, det dere har betydd for idrettslaget. Gjennom masse aktiv engasjement med dugnad, med klubbhus og med fotballlag og alt fra vasking av fotballtrøyer og shortser til kinomaskinist. Rekker jeg nok mye lenger enn det jo, men det her fortjener dere virkelig. Og som jeg vil, styret har, vil gi dere dette her, et diplom hver, som dere skal få, pluss en blopp står her. Så tror jeg tar diplomene først. Som damene først står i dag. Vær så god. Tusen takk. Vær så god, Arv. Dette fortjente du. Først igjen. Og så skal dere få en blomst opp her. Tusen takk. Vær så god, jeg kan legge den her. Så tenker jeg at dette her må være et forbilde for oss som er aktive og engasjerte i idrettslaget og liker det. Så tenker jeg dere er noen store forbilder for oss, for hvordan vi kan ta vårt engasjement videre. Vi synes det var kjekt å være med og hjelpe. Og når det hadde noe å gjøre. Det er jo tydelig at idrettslaget har betydd mye for dere i oppgjørende årene. Ja, det. Tusen takk for at du så på. Og abonner gjerne på Skudenes Nytt sin YouTube-kanal med å trykke på abonner nede i hjørnet.